I går så skulle jeg egentlig vise dere et regnestykke for arealtregesmoment ved bruk av også Steiner-sats. Men når jeg begynte å regne på det, så fikk jeg feil i utregninga, og derfor så ble det ikke tatt med. Men nå har jeg nå regna det på nytt igjen, og jeg ser det at det svaret jeg får da, det ser ikke så galt ut. Så nå viser jeg deg hvordan det gjøres. Det jeg har tatt utgangspunkt i, det er egentlig den her HE160A, som vi også brukte for å se på nedbøyning. Og arealtregesmomentet, det er da regna ut på forhånd. Så den er da 1,67 ganger 10 i 20. millimeter i fjerde. Så nå skal vi prøve å regne den ut manuelt. Ja, da skal jeg prøve å gi en forklaring hvordan jeg regna det ut. Som dere husker, så var da arealtregesmomentet for et rektangel, som man kan vise her, det er bredda ganger høyda i tredje delt på 12. Sånn at jeg starta med det grønne arealet her. Så bredda her er 6 millimeter, og høyda er 134 millimeter. Så den skal være tredje, og så deler du på 12. Så er det de to flensearealene som er litt verre, for at her må du liksom regne om den her aksen, y-aksen, som er omdreiningslegeme. Men den ligger liksom ikke på aksen, symmetrisk om aksen. Det gjorde det her grønne arealet, så dermed så var det enkelt å regne det ut. Så da er vi nødt til å bruke det som jeg snakka om, at det var Steiner-sats. Vi starter med at jeg setter to utenfor parentesen, for at det er to areal, og dermed jo symmetrisk om den her omdreiningsaksen. Så vi starter med å regne ut da arealtregesmomentet for sin egen tyngdepunktsakse, og den ligger da midt inni her. Og den er da 160, ikke sant, bredda, ganger 9 millimeter, som er høyda, delt opphøyde i tredje, delt på 12. Og så, i og med at vi skal ha da den dreid om den her aksen her, så må vi bruke Steiner sats, og den sier da at det er arealet, 160 ganger 9, ganger med avstander mellom de her to aksene, altså sin egen tyngdepunktsakse og den aksa som den dreier om. Og der har jeg da regna ut at den er 71,5, og det skal være i andre, da. Når vi regner ut det her, så får da 159,7. Den verdien er lite grann mindre, og det kommer av det at på det virkelige så er det en liten sånn her radius her. Den er ikke helt firkantig. Det er en radius. Som dere ser her, så er det jo, den er ikke helt firkantet. Det er lite grann her, da. På Det blir jo da fire sånne areal her med radiusen. Så den er lite grann. Den er ikke riktig så gal, så det er litt mer. Og som dere ser, da, så er den da på 101,67, og vi fikk da 1,59. Så det er lite grann forskjell, da. Men det er den måten man da kan regne litt på det her. Og hvis det ikke er symmetrisk, det her, sånn som det er enkelte plasser er i læreboka, så er vi nødt til å regne det manuelt. Det kan være f.eks. at vi har sveist på et eller annet, ei plate her oppe på den bjelken. Og hvis du da skal regne ut arealtregesmomentet, så må vi regne manuelt på det ved hjelp av bl.a. Steiner-sats. Så det håper jeg liksom at det var litt oppklarende for dere.